var de første i Norge på morsmålet. Det er mulig til å være på engelsk. Forstår det? Jeg var revolusjonær og slett ingen solstråle. Drapstrusler på sitt eget språk for grovtålet. Vi trodde vi skulle slippe å kopiere. Den ydmyke planen var å revolusjonere. Etablere en norskspråklig rap-scene. Og mer for folk til å stemme nei. Akkurat sånn ble vi skulle bruke rap-musikk og slåss mot makta. Til revolusjon, alle folk har blitt slakta. Begynte med å slakte politiker og rik for tid. Verset, masse prat om politivold. Det låter kanskje litt sånn dobbelt moral, men jeg blånekter at tåpelig hiphop var en mal. Vi åpna opp og blitt, og det var blodåpen for alt. For det meste var litt rart, vi var dobbelt så smalt. Det var ikke baggy pants og rapgrupper i tonnevis. Da var det sånn at vi, hvis ikke er en wannabe. For det var ingen som drev med dette. Trukket taket letta, vi gikk litt for langt. Og kara fikk hetta, fordi vi skjelte og smelte. Jøst og vest, det første og beste. Slo vi hardt og fikk vi løst det meste. Det var sånn vi tenkte, skal vi få gjort noe våre hungermengde. Og foreløpig har vi holdt det lengste. Trykka vinyl i 94. Hittil blir det neven, ærlig talt, vi driter i det. Vi solgte 1000 X, så går vi videre. Det var en eventyrlig suksess, skal jeg si dere. For sa bare norsk låter som gatas parlament. Vi bare lo og tok det som en kompliment. Nå er det slitt i det, vi var på riktig plass til riktig sted. Sånn har vi jobbet på siden 93. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på, så skal vi holde på en evig. Hvor er 95? Plutselig er det masse norskspråklig rapgrupper. Du, jeg lover, snakker sikkert fem. Så du skjønner at vi føler vi har lykkes. Mange har plukket tråden, vi har etablert. Nå skal det bygges, bli kompis med en kar fra Kongsvinger. Radio for Beats & Chess, drømmer om å fylle stadion. Jeg sa nei til alle jobber med aldersgrense. Så du må ikke misforstå og tro det var for alle mennesker. Vi hadde som faen på flere tudde på noe sånt. Skal ikke komme her og komme her og synge tårebånd. Har du forstått? Det er klart det har rekord, nå går det på hardcore! Og lage dårlig rap og dårlig gjort. Spill din album, men la det til side. Det har vi priset herren for alltid siden. Hvem lager det første albumet? Vi måtte komme i tide. Vi hadde ikke label, ingen venn i tomme tid. Det er blitt 96, det var da Warlocks er best. Tida flyr og går fort, så vi går opp og presser. Slå tilbake! Hardeste du finner på norsk, sint og morsk. Passer dårlig hjemme, sniller det på. Det er fortsatt av det beste vi laget. Spilt inn i smug hos frelserarmen, gikk nesten som planlagt. Så er vi med og kampanere mot gasskraft i 97. Og dermed blir den saken av Klausheim Gatas parlament på rhythm and rhyme-skiva. Det er det beste av det beste fra da tida. Sånn er det takk for dag, slag for slag. Håper du likte det, rykte det. Sånn har vi jobbet på siden 93. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på, så skal vi holde på en evighet. Vi var hardcore i mange år etter det. Men etter hvert skjedde det noe som gjorde ting lettere. Det var rett før 2000 hvor Rap Norge ble venner igjen. Og plutselig var ikke publikum bare fremmede. Men det kom jenter i fleng når vi skulle spille. Som ikke bare ville henholde eller sitte stille. Den fint og skrek, vi måtte skrive et og grav. For det ble grining og merksomhet selv på dem som bare spiller plat. På festet var på fornavn med alle. Det var nesten som vi skulle ha fortjeneste med olje. Vi var på TV og på absolutt drittmusikk. Alt var fett, sønn, ikke var litt butikk. Vi fikk kvarteret vårt i hypen, og det var det. Det var latterlig fort opp og litt saktere ned. Det er sånn som alle band opplever i dette landet. Det er fett og lett, men ikke så jævla fett av landet. Men sånn er livet, og vi kjører på videre. For vi driter i bransjen, og vi vil si masse tidligere. Så vi rider ut i landet og havner midt i det. Og sånn har vi jobbet på siden 1999, ja. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på, så skal vi holde på en evighet. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på siden 1993. Sånn har vi jobbet på, så skal vi holde på en evighet.